Ja, Astrid Bjørn Olstad og Maja Muri, da er den siste kampen unnagjort. Skjøvde svensk eliteseriemotstand. Det ble 6-målsseier. Kunne kanskje blitt enda mer, Maja? Ja, det kunne vi. Det svinger voldsomt. Så det er litt slurv noen steder. Så hvis vi får plukket bort det og gjort det vi skal, så tror jeg vi kunne slått inn enda mer. Hva synes du du kan ta med deg selv fra kampen? Nei, jeg føler jeg har kontroll på min toer, i hvert fall sånn tålig. Så det tar jeg med meg. Astrid da? Ja. Kampen og opphold under ett, hva tenker du om utvikling og jobbing? Nei, altså, vi har jo startet på en måte litt på nytt med forsvarsspillet. Og står på en litt ny måte i år. Og det synes jeg liksom, vi har utviklet veldig bra gjennom helga. Egentlig så synes jeg vi tok det greit og forstod konseptet første kamp allerede, og så har det bare blitt bedre. Og det er kanskje det som har vært det største fokuset i helga, og veldig fornøyd med det. Fremover så løsner det jo mer og mer også, og så blir det litt utspill i dag, og det setter jeg veldig stor pris på. Hva tenker du om lagvenninnene og kvaliteter? Kvaliteten i det laget her, og har trua på at vi kan hevde oss skikkelig i år. Bakerst har dere Zeynep og Emma som er inne som lærerjente, og Vilde som ikke er med på grunn av skade for tiden. Hva skal vi si om Zeynep? Vi har vært sykt gode nede her i Danmark, både på trening og på kamp, så det er skikkelig artig å se. Så vi håper at vi fortsetter sånn. Det er bra, jenter. Da har dere vel litt program igjen på fredag, før det er hjemreise på lørdag. Stemmer. Hva skal dere gjøre på fredag? Vi skal vel ut og spise bra, så det blir hyggelig. Litt sosialt også. Det høres bra ut. Da får dere kose dere resten av oppholdet i Viborg.